Oi. Ute på stadion her så kommer det en sånn stor reklamesak flyvende over. Den treffer nesten løperne. Det var farlig. Den flyr faktisk tvers over stadion og opp i lufta igjen i det Tor-lederen Ingvild Flugstad Østberg stikker ut. Ja, det kommer mer ut på stadion. Reklameplakatet drar over stadion her. Dette er fare for løperne. Ja, er det noe juryen er opptatt av, så er det jo sikkerhet for løperne. Og hvis det skal være noen fare for sikkerheten her, så vil løpet bli stoppet. Ganske spennende minutter vi har foran oss. Nå løper det funksjonærer over hele området for å prøve å rydde opp. Så får vi se om dette blir avbrutt. Her ser vi denne reklameballongen. Ikke noe særlig å få den rett mot seg her. Og dette er altså på selve stadion og fyker ut av selve startsletta her. Det var 15 sekunder før Tor-leder Ingvild Flugstad Østberg skulle gå akkurat over den sletta. Ja, der slapp vi litt med skrekken her. Men skulle dette være utviklet seg og bli forverret, så er dette rennet faktisk i fare. Laurien van de Graaf gikk inn til fjerdeplass, 7 sekunder bak, midt i dette kaoset. Vi ser de rydder opp mens løperne stadig kommer inn. Von Siebenthal på oppløpet nå. Det er jo ikke noen sprinter å snakke om. Har sin styrke på distanseløpene. Nei, men det har skjedd noe. Ja. 6 sekunder bak, enten har hun falt eller så er hun hindret. Dette kan... Ja, jeg lurer på hva som har skjedd der ute i løpet nå. Nå skal vi se Nicole Fessela og